Ja, i Möre här. Ja. Är det käckt att vara på mässan? Det är käckt att vara på mässan. Jag går runt och kikar. Förnöjda? Förnöjda, lida förnöjda. Samarbete med Fantastisk Rosberg, hur du ser på det? Jeg synes det har vært veldig spennende hittil, som jeg sier, hos veldig mange felles kunder. Så synes det kjekt at dere har fått med dere Hareide oppover til Møre, enda sterkere. Mm. Det bra. Hva for forventninger her ute, Loanes? Ja, nei, det møter mye kjekke folk, hæ? Ja, det en møteplass, en veldig viktig møteplass. Så kjekt å møte sånn som dere da, vet du. Det er jo veldig viktig, så det er kjekt. Du har vært ofte på Sunnmøre? Ja, jeg har 5 års fartstid med en snitt på 200 svele i året. Så det vil si at jeg nå har passert 1000 svele på mine saksturnéer. Er det vårt nok å ta det da? Ja, når jeg passerte 600, da bikket det i min retning, og da begynte kontraktene å komme inn. Nå er vi spent på hvem som har bygd dette råskinnet av en båt. Jeg kan vel si at jeg har satt i møte med noe mye, så jeg kjenner noe godt, relativt godt. Kan du si første bokstaven på landet? Det er vel som de sier, de som jobber med noe, la med noe i firmaet, at det når det blir offentliggjort navnet, så vet ikke reaksjonen så stor. Ja, Jon, hvor er du fornøyd med messen så langt? Ja da, bare venstre. Er det ja? Ja, livet leker. Er du fornøyd det? Ja, veldig. Modell. What happens in Stavanger, stays in Stavanger. Hva det vel, Ellen? Fornøyd med gårdkvelden? Jamsjekk, hva det blir for? Lokale bander da? Du må si litt sånn om i gårsdagen. Hvor det var spillet? Det var veldig kjekt. Det var kjekt. Det var så mye hyggelige folk som var der. Hei, hei. Velkommen til Metisoft. Nei, det var ikke så voldsomme forventninger. Det var mye folk å treffe og impulser. Sånn at det er naturlig for oss å være her. Var du fornøyd med messa? Veldig bra. I går ble du vel sjokkert når vi ble jaget hjem igjen? Jeg ble imponert.